skeleton host is patching up her black robes and played out one last hand. See if I can't go up, I must go down. And you know he's waiting underground with his split tail whispering your sin. Det er veldig fint at så mange, så forskjellige og kanskje ikke så enige bestandig kan samles sammen i dag. Og det reflekterer også det folk vanligvis sier når du spør om Magnus Beins, og han hadde en leir i absolutt alle forskjellige grupperinger. Kan sette fokus på raushet og samhold i Magnus Beins sitt minne. Dette var noe som han brant for. En sjelden fugl som fløy forbi. Han satt store spor. En vakker sjel. En fantastisk formidler. Et nydelig menneske. Da har vi bestemt i år at ett av de formålene skal være Mental Helse Bodø. Så du skal få intet mindre enn 100 000 norske kroner. Hjertelig takk. 100 000 takk må man si. Det var jo helt fantastisk. Imot meg, ganske aggressiv gange, og jeg har jo angst, så jeg går jo umiddelbart inn i et skall og er livredd. Og han fyren her peiva med nevene og hyla litt, og det er en eldre mann, han er oppe i 50-årene, og
Sorry for dere 50-åringer som her, men dere fette gamle. Ok da, dere har ikke lenge igjen. Og dere har lenger enn meg. Det ikke noe å skryte. Når jeg kommer hjem i kveld, så, ser jeg, så føler jeg mestring. Men faen, dette skler ut umiddelbart. Går og henter meg øl, setter meg ned, flirer videre. Og Magnus bare, hva er det du flirer av? Og så forteller han hele historien mens jeg holder på å pisse meg ut. Jeg flirer, så jeg holder på å dø. Og Magnus, han flirer ikke av historien min, han bare, ja, men kanskje han fyren ikke har det så greit. Og jeg bare, fuck you, Magnus, for at du ødelade øyeblikket her for meg. Dette er verdens mest episke historie. Og han bare, nei, men Kevin, du flirer nå, men om 20 år så kan det der være oss. Take care of me. I can't be alone longer. Come walk with me. I dare not see you in my eyes. Hey, Magnus Bengt. Alt det jeg gjør nå er litt for dere, men mest for han. Alright. Life's all about. Mike's calling out. Beats falling out. White shot calling out. Ah, B. Trips from your hobby. Lively. Summer lifestyle, most holly. Yeah. We specialize in weathering. Summer light, Tommy T. Unwrap in the street. Make them shout with me. It's the S to the O, the N, top pinnacle. Okay, rest in peace, Magnus Bengt. Så jeg snubber bort det underliggende motiver og når råta inn i den zona vet jeg helvete en dyp med noen gode og flotte intensjoner etter jeg vet ikke hvor du lærte å ha kjøs men jeg går på sommerspillet og tid jeg er nok med å få det så dum men jeg sveger på at jeg prøver å være snill jeg vil ikke være dum dum jeg prøver å være snill jeg vil ikke være dum dum jeg prøver å være snill. Det här går ut till de som blir det bara på tätt. Men sen du tre kvart en gång så har du på det. Satt på en easy key. Satt och ta det tillbaka till alla tid. Då framtiden var min. Så kommer jag att ha det fast med vann. Få hög handa som en sidan går. Ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba. Vi gör det en gång till. Och hög. Det här går ut till alla sammen av dem. Tusen takk for oss. Den låten her heter Klagesang. I'm seeing your dog on something to violet. I'm seeing your dog on something to morning. It's something dog on something stored up. For sure we see in Klagesang. Vi kunne ikke gjort noen ting annerledes. Vi kunne ikke levd sammen på en annen måte. Finne de riktige tingene å si eller vært en bedre venn. Og hvis noen kjenner det sånn her i dag, så tenker jeg for godt at vi løfter det av oss i fellesskap. Her i dag,
på sinus. Så ska vi sitta igen med detta. Och tio vi fick med Magnus hade så mycket fint i sig. Och jag är helt säker på att mot sorgtåk och lättnad, då vill vi le igen. Le av alla minnen och den härliga galskapen. Höra på alla de fina sångerna och mest av allt. La han vara ett starkt och tydligt förebild för oss. För åpenheten, för kärligheten och för sårbarheten. Enough. Still around me.